Da har vi Alex Rio til høyre, Gard øverst til venstre. Nydelig Torando-passering. Gard liker å ha tempo og veksle fra side til side, men velger nå å gå inn i en overunderpassering. Så setter opp overunderpasseringen fra Torando. Superbra invertering fra Alex her for å ta av overunderpasseringen. Akkurat på riktig tidspunkt, rett inn i en Kimura. Så man snur over til en litt vanskelig å se fra min vinkel, om det er fortsatt en armlås eller om det er en triangel. Jeg sitter litt på motsatt side av kamera her. Men imponerende overgang fra Alex der, hvordan han timet denne passeringen fra Gard på akkurat riktig tidspunkt. Og der kommer triangelen. Det er ikke så ofte vi ser triangler fra rygg, men absolutt en superbra teknikk. Gard rett inn på et Bermudo-forsøk, som er en av hans sterke teknikker. Gard har et par teknikker som han er superdyktig på. Se hvordan Alex stopper grepene fra Gard her. Ser veldig lett ut når Alex jobber. Det er jo fordi han er en super tekniker. Rett inn i en longstep-passering som Gard prøver å kontre med en Tarico Plata, men får ikke satt det helt opp. Og det at han ikke får satt det helt opp, det er mer Alex sin fortjeneste enn Gard, for Gard har en superbra Tarico Plata som han jakter etter. Vi ser han jakter etter den nå også. Alex tar det helt med ro, han vet nøyaktig hva han skal gjøre. Det er ikke det jeg sier, at det ikke er farlig, men Alex har planen klar. Men der blir det litt verre for Alex, for det Gard får satt opp lite uheil her. Så ikke helt nøyaktig hva som skjedde. Sånn er det litt i jutsu, det blir noen knall og fall. Sånn som man fikk noe planta rett inn i øyet. Men 20 sekunder hvile, så er Gard game for å gå videre. Rett inn for en Matrix. Så man prøver å snu inn til en Crab Ride. Nydelig Kimura-kontering av Alex på topp her. Og nå begynner å smyge seg inn under for en backtake samtidig. Og der er vi på rygg. Samme oppsette som i sted. Begynner å jobbe oss inn for en triangel. Veldig gøy å se disse trianglene fra rygg. Her er det litt kattens lek med musen fra Rio. Har akkurat den posisjonen som han liker best. Avslutter der med en choke. Og man har flere valgmuligheter å gå for. Se hvordan Alex stopper denne Torando-passeringen og setter opp en hook på venstre biceps til Gard der, rett inn i en fotløs. Gard bytter strategi, prøver å sette opp fra bånd i stedet for. Nydelig inn i en kjapp loop choke, som kom veldig overraskende for Alex der, var nødt til å rulle ut av den. Som er den riktige kontringen når vi er ekstremt sent ute. Så Gard er en sneaky utøver å gå med. Kan ikke sovne når du går med Gard. Så den choken kunne godt ha sittet, men veldig bra forsvar av Alex. Nydelig runde.
med et lite skadeavbrekk I midten av hele pakka, så veldig gamet av Gard at han fullførte selv om Alex hadde brukt litt skittende triks og prøvde å ta øye til Gard. Det var selvfølgelig bare en spøk. Alex en stort sett ganske game utover, men sånn skjer I jutsu. Ok, takk for runden.